Hei, jeg heter Bent Helen. Jeg er flettemamma. Jeg har med meg datteren min Lea i dag, og vi skal vise dere hvordan dere kan lage en 7-flette med band. Jeg har startet med å fukte håret, og så har jeg festet 2 band. Det er egentlig det samme bandet. Det er alltid litt vanskelig å vite lengden på band, så derfor klipper jeg det aldri av før jeg er ferdig med fletta. Du kunne ha 2 lange band, og jeg har bare tatt 1 som jeg har festet i begge endene. Måten jeg har gjort det på, hvis du tar bakord litt, Lea, det er at jeg har tatt 2 små strikk, som jeg har festet rundt litt hår. Først tok jeg hår ved panna, la det frem. Tok jeg litt hår bak, cirka 3-4 cm imellom. 2 små strikk, og så knyter jeg 2 band i det. Du kan også knyte bandet rett fast i håret. Jeg synes at det glir veldig lett ut når jeg gjør det. Så min erfaring er at det er lurt å feste det i strikk. Da sitter det bedre. Dette er en flette vi kommer til å dra litt i underveis. Sånn. Det vi skal gjøre nå, skal vi dele håret i, det heter 7-flette med band, men det er bare 5 deler med hår, og de 2 siste delene er band. Vi skal ha 2 deler med hår på hver side, et band, og så en del med hår i midten. 2 deler hår, så skal bandet ligge der. Så skal vi ha en del hår, og så skal vi ha band, og så skal vi ha 2 deler med hår. Sånn skal det se ut. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7 borterst. Da skal vi begynne å flette som en vanlig utenpåliggende flette. Den ytterste holder jeg de 2 sammen sånn at det gjør ingenting, for det er ikke, de vil jeg klare å skille fra hverandre, så du kan bare holde de i samme finger. Den ytterste skal under den ved siden av, og så skal den over bandet. Det er litt vanskelig å se. Sånn. Det er litt vanskelig å se, men den går altså under den første, og så skal bandet ligge, den skal over bandet. Og så skal det hele til den ytterste delen vi jobber med, så skal den under den delen ved siden av. Nå skal vi stoppe, etterpå skal vi flette derfra. Det siste du gjør fra den siden, det er at bandet skal legges over den siste som kom inn. Ser du det? Altså, den ytterste delen legges under den ved siden av, og så legges den over bandet, altså under, over bandet, og så legges den under delen som ligger midt mellom de 2 bandene. Og det siste vi gjør fra den siden, før vi begynner på andre siden, det er at vi legger bandet over. Sånn. Da er jeg ferdig fra den siden, og kan dele til alle de delene i den handa, sånn at jeg får begynne igjen på andre siden. Og da tar jeg den ytterste delen under, så tar jeg delen over bandet, og så skal jeg bruke den delen som nå ligger i midten her, den skal inn, da skal den ytterste, den skal under den ved siden av, over bandet og under den i midten, på samme måte som på andre siden, og avslutte med å legge bandet over den. Litt vanskelig å få med en gang. Vi skal gjenta noen ganger, sånn at du forstår det. Vi begynner fra nytt, fra begynnelsen. Vi tar den, altså bandet skal hele tiden ligge som del nummer 3, både fra høyre og venstre, med en i midten. Nå holder jeg den bare sånn for å ha kontroll på den. Ytterste delen går under. Nå skal vi begynne å ta med hår. Ta med hår fra siden som du legger sammen med delen. La den gå under den ved siden av. Og så skal vi finne frem til bandet, og da er det viktig å vi skal jobbe med høyre band og venstre band. Det venstre bandet skal ligge på plass på venstre siden av fletta hele tiden, det høyre skal ligge på høyre siden. Over bandet, og så under den. Nå strammer jeg litt underveis, og så skal bandet over. Da er vi ferdig fra den siden. Så skal vi over på motsatt side. Gjør vi akkurat det samme. Da ligger den sånn. 1, 2, band og midt. Da tar vi ytterste, under. Så legger jeg den på plass rett over bandet før jeg tar inn hår. Tar jeg med nytt hår. Sånn. Så under, og så skal den over bandet. Og så skal den under midten. Da må vi finne igjen midten. Den er der. Sånn. Og det siste du gjør, det er å legge bandet over. Og når jeg legger det over, så jobber jeg litt med bandretningen, at jeg snurrer det rundt. Sånn. At det blir liggende fint, og jeg har valgt en blonde i dag da. Blonden ligger fint der. Ok, sånn ser det ut når vi helt tilbake igjen til utgangspunktet. Hår, hår, band, midt, band, hår, hår. Så går vi i gang igjen.
Og så det samme vi skal gjøre hele veien nedover ved å ta inn hår. Det går underdelen ved siden av, over bandet, under midten, og så legger vi bandet til slutt over. Det siste håret som ligger ved en hårfeste i nakken, det tar du inn i fletta når fletta der, for at du skal få en fin avslutning på den. Legger du håret under, sånn som du har gjort, over bandet og under midten, og så legger du bandet over. Det kan være at bandet snurrer seg litt her, så prøv også å ta det litt tid til å rette opp sånn at det ligger fint. Du kan gjøre litt av det etterpå, men det faktisk lettere å ta det underveis. Sånn. Og så skal du prøve å ha fletta mest mulig rett nedover ryggen. Nå skal vi fullføre som en vanlig femflette på vanlig måte uten å ta inn nytt hår. Så da legger vi den ytterste delen inn under. Bruk litt tid på å ta opp eventuelle floker, sånn at det blir fint nedover her. Underste del under, og så skal han over bandet før han går under i midten. Legger du bandet over. Så du ferdig fra ene siden, så tar du fra andre. Kan nok stramme litt. Ligger bandet, hvis det detter ned, så legg det på plass igjen før du begynner. Det skal ligge rundt del nummer 2. Ta ytterste delen under, så skal du over bandet, og så skal den under den i midten, og så skal bandet over. Hvis du ser på bandet, så ligger det i samme retning fra begge sider, innover mot fletta. Og det er sånn uttrykket vi vil han skal ha. Hvis han begynner plutselig å komme på ytterkant og sånn, så har du gjort en feil. Da kan du gå tilbake igjen og ta opp igjen, eller forsøke på nytt. Ser du at det akkurat på samme måte som vi var på starten. 2 deler, band, midt med hår, band og 2 deler. Under, over, under og band over. Fullfører du på samme måte med bandet helt ut til du velger å sette på strikken. Og det tror jeg at jeg gjør nå. Så drar jeg i ytterkant. Nå skal vi gjøre fletta, at du ser han er ganske sånn smal her oppe. Nå vil jeg at fletta skal legge seg utover. Hvor du begynner, jeg begynner ofte å dra midt på av en lang grunn. Jeg vet ikke, jeg tror det er bare en vanesak. Men du kan gjerne dra underveis om du vil det. Akkurat det her er såpass løs flette med så mange deler at du kan godt også dra etterpå. Det er ikke noe problem, og du får til å dra ut etterpå. Og da drar du egentlig såpass masse i delene til du får det uttrykket du ønsker, den bredden du ønsker. Fletta legger seg litt ut og blir kraftigere. Ser du bandet, hvor fint mønster det lager nedover hele fletta. Avslutter, nå ser du på toppen her at de 2 delene som vi fester med, de har stort sett forsvunnet under, så det vises ikke. Så avslutter jeg med å ta en kam og kamme inn til. Dette med lett hand. Så tror jeg at jeg tar, den bandet kunne jeg ha klippet av nå, men jeg bare tar og setter det, legger det rundt fletta. Liten fin avslutning. Sånn. Nå er vi ferdig med en utenpåliggende 7-flette med band. Det er et langt navn. Den kan du style sånn som du vil, med det bandet du vil. Du kan bruke silkeband, du kan bruke blomsterkrans, eller sånne blomsterranke. Du kan egentlig bruke hva du har lyst til. Vi har da brukt blonde for at det skulle passe til skjørtet. Da er vi ferdige, Lea. Sier vi takk for oss. Ha det bra!